Norges dårligste parkeringsplass. Parkeringsplass? Ja, jeg har en sånn fyr som sitter og jukker i bilen min. Jeg har ikke noe med parkeringsplassen. Og Ruben står og ser på ingenting. Faktisk shit. Kom igjen, ring på, folkens. Er det en hipster i bilen min? Hvordan kommer inn i lærheten? Kom inn i lærheten. Må ringe på, vet du. Nå ringer jeg på. Brøm! Du ringer ikke på. Slipp meg inn. Nei. Først brøms. Brøm! Da, ja. Brøm! Ok. Har du boller og brus? Ja. Å, det her blir ligger besøk, vet du. Awaiting permission from Prebs. Kiffings. Sånn. Å, oh, yeah. Først Prebs. Preben. Nei, nå må du roe deg, Ruben. Jobb deg vel inn. Det er noen ganger, ok? Nå er Preben å snakke med meg. Voilà. Oh. Bøst da. Hei, Preben. Ikke slipp en rum, da. Hei, jeg kom inn. Ikke an, altså. Spesielt når vi skal drive og rase. Wow, du var usynlig. Du er usynlig. Sondre, hvor er Sondre nå? Jeg vil inn, jeg også. Jeg bøster. Åh, oh, der, ja, ok. Ja, kjør på. Hei, hei, nei, Sondre. Velkommen, spa... velkommen, velkommen. Hvor har du spa cabina? Nei, du må sjekke da litt rundt. Hello. Hello. Bare til å ta forskjellige drinks og mat. Åh, jeg har grønne gugger. I just arrived. Nei, jeg har den grønne gugger. Jeg har faktisk tenkt på Ruben også. Men, Preben, ikke si at vi er på liggebesøk. Jo. Nei! Ok, har vi ikke... Jeg bare tar meg litt vin, jeg har greit. Ja. Grønn gugge var til Ruben. Hva sa du, Dennis? Er det ikke noe heis noe greier? I med noen vin da, så jeg slipper å høre. Jo da, Hjelp på drikkevaren her da. Se hva som skjer på kjøkkenet ditt nå. Se hva som skjer på kjøkkenet ditt nå. Ja, nå drikker jeg. Flytt deg. Ja, men jeg er fornøyd, det er Ruben, så lenge vi skal ha liggebesøk. Ja, ingen av det drikker. Nei, ok, men til kvelds underholdning, gutter, så har vi noe på det rommet her borte. Bare følg etter meg, så skal jeg vise dere. Veldig da. Han bare... Ok, jeg har tatt nok vind. Er det en her, eller? Vind da, ja. Slipp meg inn! Woo! Jeg skal browse internettet, men se da. Jeg venter på de andre. Ja, er det noen som ringer på? Du får ikke lov til å være med! Preben, nå er skuffende history på PC-en din, altså. Den første sjekker. Ja, så venter vi bare på Sondre. Han er på vei... Ja, inn i rommet. Mot døren. Nei, du skjønner det blir litt blurry her nå. Kom igjen! Er det et spøkelse? Da, ja. Ok. Det er riktig vei nå. Ser du ikke meg? Velkommen, velkommen. Vi skal kjøre heist. Kan dere stå rolig, eller blurry? Åja, så nå tar jeg... Jeg tar jo dere inn på rommet, og så går jeg på telefonen min, og går jeg ut i sofaen for å sette meg ned, og så skal jeg slippe dere inn, liksom. Ja, så du må jo ta samtalen privat, da. Oh my god. Ok, purchase all armor. Sånn, ja. All ammo. Ammo, armor, cash, ok. 14.000, hva så det? Sånn. Ja, jeg har ikke mer enn pistol, ja, så det er greit. Ja, det går bra. Det går bra. Det er, alle må ha en litt sånn, du vet, en litt sånn uerfaren kar med også, ikke sant? Nei, ja. Jeg ser vi level-forskjellen her. Jeg ser ikke ha dyppet løken i de salte eventyrene enda. Play! Åh, skal vi gjøre Prison Break? Åja, The Prison Break, det er, ja. Kult. Så vi sender Sondre inn i fengsel, da. Så, ja, for da skal du liksom bryte deg ut fra innsiden, ikke sant? Oi, okay. Det banker på. Det er garantert det som kommer til å skje. Okay. Ikke det at jeg allerede har sluppet dere inn, liksom. Hvem er da fyren der, egentlig? Nei, det lurer jeg jo på. Jeg har aldri sett den før. Han får ikke lov til å være med på noe likebesøk! Men det er en annen Sotra-kompis igjen. Nei, nå ringer du på enda mer. Oi, ja, da var det voldsomt, da. Du bare går tilbake, du. Ok, jeg liker ikke. Ja, der er dere, ja. Ok, er vi klar, gutter? Let's do it! Prison Break, part 1, plane. Fly! Fly. Ok, er det noen som vet hva vi skal gjøre? Vi skal fly! Ok, vi skal fly, ok, ja, men det funker. Jeg har 3 mil med cash, da. Jeg er egentlig ikke så vits at jeg gjør det heis der, men ja, ok. Har du 3 mil? De rike må jo ha noe hobby å gjøre. Kjøp meg en garasje, da. Nei. Kom, jeg er 600 000. Hvorfor? Jeg har lyst på det. Ja, men jeg har ikke lyst til å gi. Ja, men det har du. Pilot, oh, Preben. Okay. Vi tyder. Jeg kan ikke være pilot. Jo. Kan jeg joine teamen til Preben? Nei. Åh. Nei, jeg skal ha meg singlet. Lett. Singlet oppå det, amor. Vi kjører mad gangsters. Ok, ja, da kan vi være mad gangsters. Jeg er bare sånn her... Men hva er piloten egentlig? Har vi bestemt oss for det? Ja, jeg er det. Du er piloten, ok. Nice. Ja. Skal jeg være gangster? Jeg er gangsterpilot. En mad swag. Oh yeah. Når Ruben er lus, så ser det ut som en njøk. Kom igjen, gutta krutt. Jo! Good point. Ingen som vet hva vi skal gjøre, men det går bra. Vi har det her da, gutta. Hvor tar du på sparket da? Preben, hvordan er egentlig køttet nå? Det fikk ikke vi sett. Nei, køttet er bare på sluttene. Nei, ok. Jeg stoler på deg nå. Nå er det her borte, gutta. Det er dere som sitter her nå. Ja, vi har forskjellige, alle har forskjellige biler. Ja, du kan sitte på meg, liksom. Nei, jeg har bifta mine. Jeg er gangsta-biler, ok. Kan ikke jeg sitte på med deg, Preben? Ingen bil er mer gangsta enn bifta. Ja, men du er med ground team. Du kan ikke sitte på meg. Er du pilot? Ja. Her, hvorfor er du pilot, da? Har du ikke fulgt med deg? Sitt på med meg, da, Sondre. Du har kjørt det her gjennom flere uker nå, Sondre. Ja, vet du hva. Så har ikke du... Jeg har ikke prakka strats, ok? Oh my god.
Jeg skal jo på samme plass nå, det skal jo på samme plass, jeg kunne jo sitte på. Er det mulig, Dennis? Kan du ikke? Jeg har ikke fulgt med. Jeg vil ikke ha deg bil med det, du lukter. Åh, jeg har en fyr bak meg. Ikke la deg kjøre forbi. Nei, ikke, ikke prøving av veier da. Wow, dere er, vi er på lag. Råkjøring på høyre. Vi er så på lag. Det er Ruben som du ødelegger. Jeg skyter. Jeg blinker med lyset. Ikke skyt da, lagkamerater da. Nei vel. Vi gjør noe jo. Vi er her for å make the money, ikke sant? Vi er her for å leve skurkelivet, bokstavlig talt. Ruben. Ja? Det ser ut som det er superkjipt i bilen vår, når jeg ser forfra. Bare sitter der og bare... Kjeder oss. Kom da, kom deg nå. Nei, Dennis. Oi. Hvor er det du driver med, Dennis? Jeg kjørte feil, ok. Kan du ikke kjøre til en flyplass en gang? Du ser det som bil som butthead der vi sitter med. Tror du å råne en bank på morsomme det her, ass? Vi sitter jo bare bil. Det var nice når du ga fingeren til Dennis. Hæ? Jævlar. Gå vekk, Dennis. Han nærmer seg, han kommer. Ja, sånn ja. Nå må jeg litt på andre siden igjen. Han driver og kjører litt zigzag. Jeg tuter. Nå må jeg vente på dere, gutta. Nå må jeg vente. Ja, han er på andre siden. Der da. Ja, nå kommer han her. Følger du på veien, din jøk. Vi skal over her, Dennis. Ah! Det er bomba, du. Nei, ikke, er vi støkk nå? Nei. Det er off-road-bilen, sånn. Det er off-road-bilen. Preben, jeg savner når vi gjorde heis sammen alene. Åja, vi var så effektive og flinke, vet du. Ja, det er bare tull og teis. Hva er det du driver nå, Ruben? Hva er det du gjør? Jeg skal bare få litt vann, ok? Jeg trengte å vaske frontruta på bilen, ok? Vi trenger to nye medlemmer i skurklippet. Og du skulle fly! Et fly! Ja, jeg ber deg å fly enn å kjøre, ok? Jeg håper det er endelig det. Jeg er glad Preben er pilot. Se, du skal legge brei også. Du hadde én jobb, og det var ikke krasje noe, og det gjorde du. Du sa aldri at jeg ikke skulle krasje noe. Nei, jo, kanskje ikke. Jeg må være mer spesifikk. Ja, sånn vil vi bare kjøre over her. Ja, jeg stoler på deg. Jeg driver å se på oss fra siden her nå, for å få en sånn kule cinematics til bilen. Se nå! Først er det off-road-bil, så kan man off-roade litt. Dere som rampestreker. Hva er det du prøver på da, Ruben? Jeg er off-roader. Du off-roader ikke, du prøver å ødelegge. Preben, har du startet misjene? Ja, kjapt dere da! Ja, du kommer alltid så fort. jeg har ikke engaget av noen ting. Jeg står utenfor og venter, så... Ok, vi er på vei. Preben, er du klar? Er du klar, Preben? Jeg er klar. Nei, vent på oss! Er det en kant? Driter dere! Guns blazing! Ruben, du er for treg! Ja, men det er bra, da slipper vi å dø, vet du. Skal vi bare komme inn når det er ferdig? Var det for stram med teip i ansiktet ditt? Det er det som er greit. Ah! Mister luft, da. Jeg er allerede i gang, jeg, gutta. Nå har vi begynt, da. Ja, flere, da. Vi kommer. Ja. Vann! Ikke drukne! Det var nesten. Ryder oss andre, hvor er det? Vi kommer, da! Tidens dårligste crew! Nei! Dere er for raske! Sorry, vi eldre kaller at vi kommer dere med. Vet ikke det å nyte livet? YOLO! Hva er det du driver med? Vi spåner her da, vi spåner her. Ry med spåner ikke, han er du ute. Jeg er ute, jeg spåner her. Nå kommer det reinforcements, og dette går ikke. Jo da, der går vi. Vi har bare pistol, kan jeg få geværet ditt? Vi er fucked. Jeg må bare inn og ta det flyet med en gang, jeg. Gå hjem, flyet, Preben. Vi har dekk med gutta! Kom igjen. Er ikke det der et bedre våpen? Vi har bakfra også. Hæ? Masse folk bakfra. Nå tar jeg flyet, ta flyet! Vi skal ikke ta flyet, Preben, vi skal clear ut airfielden. Okay. Vi må clear først, uansett. Nei, altså, jeg skal fly. Jeg er død! Nei, feiler vi nå? Nei! Dennis! Det er ikke min skyld, det er sånn. Jeg står bare, du died! Nå deler jeg meg to ganger, da. Hæ? Din skyld. Ja, greit. Vi tar noe med deg og bra, gutta. Jeg ranker opp, da. Du ranker opp på feilen der. Se da, jeg ranker opp. Jeg dobler ranksene mine. Okay. Kom igjen, gutta. Dette klarer vi. Oh, yeah. Go. Første gang vi prøver, dette greier vi. Første gang. Uno. Første forsøk, ikke sant? Ja. Vi tar det på første usett. Ok, er det noen som står nærme der? Det er Ruben. Ja. Ja, vi står begge, på kontoret. Ja. Wow, ja. Wow, den er trøpte. Du utlagte bilen min! Suicide, nå kommer det inn. Åh, shit, nå spåner jeg her da. Nei! Nei! Dennis! Har du... Jeg spåner meg drept!
Hvorfor drepte du deg selv, Dennis? Hvorfor drepte du deg selv? Skrøbbliv! Skrøbblivet! Gir oss ikke! Vi skal ha greiene på banda mission her! La oss gå, gutta! Go, go! Er dere klare? Ja! Potential cut 15 000. Jeg vet ikke, forsøk nummer 20! Vi har ikke noen bil! Vi har ikke bil i brevet lenger! Den sprengte! Ah, Dennis! Jeg sitter på med han her. Jeg kommanderer en bil, ja. Nei, jeg kjører, ja. Nei, jeg sitter på, ja. Ok, let's go! Er vi innenfor? Ja! Pinne for landet! Kom igjen! Løp! Pinne for landet! Drep av fyren der! Han er det. Ta cover, langt bak her. Au! Au, forbannet biler! Au! Jeg tror jeg er i luften, ja! Det ser sånn ut! Ok, jeg tar den bilen her. Boom! Nå er det bare cakewalk igjen. Ja, bare camp er sånn, og så tar vi det. Ja, nå holder vi gutta, det her greier vi. Kommer den! Åh! Åh, det tok vi flyget! Rekt! Ok, jeg er med flyplassen nå. Ja, vi greier det, gutta. Ja, vi skal i hvert fall live i hele fylen da. Ok, jeg snur for å gå inn for landing nå. Get in here, Sandra, hopp inn. Hæ? Kom inn. Jeg skal bare ha... Du må drepe dem. Nei, det er ikke det. Ja, du må drepe dem. Vi kan live nå. Nei, jeg står liv. Åja, greit da. Du er så blodtørstig. Ja, men jeg fikk XP points. Gå inn for landing! Brian! Med brødden! Ja, jeg tror vi greier det, gutta. Hæ? Er det sant? Jeg tror faktisk ikke, for jeg kommer opp på skjermen min. Ja. Ah, shit! Nå kommer det straks noen etter oss. Du kan ikke snakke der opp nå, ass. Da, du lander i det flyet, altså. Ja, jeg holder på! Ja! Ikke kødd dette her nå. Smooth landing! Nice! Woo! Let me go! Yay! Yay! Oi, oi, oi! Ja! Vi greier å sette opp! Nice! Sondre! The Scrub is the real player! Oh yeah! Shit, da fikk mye XP! Justin Bieber points pluss 15! Hvor mye XP fikk du? Nå er jeg level 4 for tiden. Det var to leveler på den der. Oi, nice. Oi, oi. Det var 1 av 4. Jeg føler at vi... vil du se hva som skjer i neste del av operasjonen? Jeg er veldig nysgjerrig i hvert fall. Operasjonen kommer oss i fengsel, kanskje? Prisonbreak, hva er prisonbreak på norsk? Fengsels... Utbrekket! Hva skjer i neste del av utbrekket? Det vet vi ikke enda, men vi får se! Trykk liker og abonner og alt det der. Takk for at du så på. Fengselflukten.